mitt navn er Elin Therese Slåtten, og i dag så har jeg lyst til å dele med deg et kjempesterkt syn som Gud ga til meg for noen år siden nå. Men jeg har faktisk ikke delt det så mye, og jeg tenker at nå føler jeg liksom at tiden er inne for å dele mer og mer av hva som jeg egentlig opplevde i den tiden, også når jeg var syk. For da i den perioden der sånn, så opplevde jeg veldig mye sterkt med Gud, og det kan ta litt tid og noen år for meg å virkelig komme igjennom og dele alt som jeg egentlig opplevde der. Så i dag så har jeg lyst til å dele med deg et sånn sterkt syn og en åpenbaring som Gud ga til meg i den tiden. Og du vet, jeg forandret hele livet mitt, alt det som Gud gjorde der. Jeg elsker Jesus av hele mitt hjerte. For meg så er Gud mer virkelig enn at jeg sitter her og filmer nå. Fordi at jeg har fått virkelig få oppleve hans manifesterte kjærlighet, godhet, nærvær, hans kraft. Jeg vet at jeg hadde ikke sittet her og filmet dette her i det hele tatt hvis ikke det var for Gud. Jeg var så genert, jeg var så liksom redd for kamera og alt, og dette er bare et mirakel at jeg sitter her og filmer, og at jeg har en YouTube-kanal, det er bare helt crazy. Og det er bare all ære til Gud, at jeg helt tatt sitter her oppreist og er helt bred da. Legene ga meg ikke noe håp, jeg hadde helt sikkert ligget i den senga, eller vært død nå, hadde ikke vært for Gud. Så for meg så er det, han er bare så virkelig, og han har forandret hele livet mitt. Og jeg vet at han bryr seg om alle ting, og jeg vet du har hørt meg, du som har følt meg litt, vet at det er noe som jeg sier ofte, at Gud bryr seg om hver minste lille ting. Og for meg så er det så viktig at alle bare forstår, fordi at han er en fantastisk god Gud. Og han fortjener virkelig all lov og pris og ære, og han fortjener all vår oppmerksomhet, all vår hengivenhet og kjærlighet. Han er fantastisk, og alt det vonde, alt det fæle som vi opplever, alle prøvelser og alt dette her, som får oss til å gråte og være så lei oss og synes alt er bare vanskelig, det kommer ikke fra han. Det kommer fra djevelen. Han kommer for å stjele, myrde og ødelegge. Og alt som har med det å gjøre, det kommer fra djevelen. Men alt som kommer med, men alt som har med liv og overflod å gjøre, det kommer fra Gud. Det står det i Guds ord. Gud er kjærlighet. Han elsker oss så mye, og jeg skal fortelle deg min opplevelse om akkurat det, om Guds godhet. Og jeg ble minnet på det her om dagen igjen, fordi at det var en fugl som plutselig fløy inn i vinduet mitt. Kanskje du også opplevde det, at det er trist med disse fuglene som ikke skjønner at du kan ikke fly rett inn i et vindu og overleve. Så heldigvis er det jo noen som overlever, men denne gangen så var det en fugl som fløy rett inn i vinduet mitt, og jeg hørte jo bare pang, ikke sant? Og jeg gikk ut og åpnet vinduet for å se om det gikk bra med den stakkars fuglen. Og gikk ut ned og plukket den opp på hele pakka og prøvde å gjøre alt jeg kunne for å se om den her var liv igjen. For jeg vet at noen ganger er det jo bare et sjokk de får, eller de besvimer, ikke sant? Men nei, det var ikke noe dessverre et håp om at det var noe liv der igjen for den fuglen. Men da ble jeg minnet på igjen Guds gode. Tenk at det står i Guds ord, så står det at vet du hva, selv når en fugl, en spurv, det er liksom, om en fugl faller til jorden, så ser Gud det. Han ser hver eneste liten fugl som faller til jorden. Når han ser det og bryr seg om alle dyr på marken, han vet, det står i Guds ord, han vet når alle sammen av dyr ute i marken, når de skal føde, og hva enn som skjer med de, hva enn som skjer med de, så vet Gud alt om de. Han elsker dyret også. Men hvor mye mer elsker ikke han deg? Han elsker deg så mye. Han bryr seg virkelig om alt i livet ditt. Alt du går igjennom, alt som er tøft og vanskelig. Han er der. Han går deg aldri fra deg. Han er der konstant hele tiden. Og han har sine øyne på deg konstant. Du har hans fulle oppmerksomhet 24 timer 7. Du har tilgang til hans trone hele tiden. Du trenger faktisk ikke å vente at du kan bare gå en gang i år, eller at du må være prest for å få lov å gå inn i aller helligste rom. Nei, Gud har sagt at du får lov å komme akkurat sånn som du er innenfor hans trone. Og han bryr seg og elsker deg så mye. Og det synet som jeg skal dele med deg nå, det fikk jeg i en sånn tid hvor jeg hadde en sånn prøvelsestund. Og det var en vanskelig tid for meg. Og jeg hadde virkelig gått gjennom så mange tøffe tak, mange traumer, masse vonde ting, masse smerte. Jeg var jo syk og hadde gått gjennom veldig mye sånn kronisk smerte over lang tid. Og det var masse tårer jeg hadde grått over, masse forskjellige ting. Og jeg følte det som herlighet, jeg må jo ha fylt et helt svømmebasseng med alle disse tårene mine. Og jeg lå bare og tenkte på det, og jeg husker ikke helt
vilket sinnstillstand jeg var i akkurat da, men jeg tror jeg måtte bare ligge og grunna litt på dette om alle mine tårer og hvor tøft og vanskelig alt var det. Og så plutselig så ser jeg et syn, så gir Gud meg et syn, en åpenbaring av han selv. Og jeg ser framfor meg en flaske med alle mine tårer. Og jeg ble helt sjokka. Jeg ble helt sjokka. Jeg bare, hva er det her for noe? I Salme 56,9 så står det at du samler alle mine tårer på en flaske. Er det ikke alle opptalt i din bok? Gud elsker oss så mye at han faktisk bryr seg også om våre tårer. Han samler på dem, for de er dyre bare for ham. Det betyr noe for ham. Han har omsorg for oss. Ikke bare samler han på dem, men nå skal du høre hva mer jeg så. Plutselig så jeg en større flaske. En mye større flaske enn min, og min flaske så jo veldig liten ut i forhold til den andre flaska. Og plutselig sier Jesus at dette her er mine tårer, som jeg har grått for deg når du har grått. Så mye elsker han også. Jeg bare kjente hvordan bare Guds kjærlighet bare fylte hele meg, og jeg fikk liksom, det bare føltes ut som en stor omfavnelse av Guds godhet og kjærlighet. Jeg bare følte meg bare så elsket i det øyeblikket. Jeg bare virkelig skjønte hans omsorg for meg. Tenk at han virkelig har bare samlet på alle mine flasker. At det er ikke liksom bare... Noen ganger kan vi føle oss teite når vi gråter, at vi kan gråte for ingenting. Og liksom bare sitte, vi vet ikke helt hvorfor vi gråter. Men det var uansett så bryr Gud seg. Han bryr seg om alle ting i våre liv. Han bryr seg om den minste lille tåre som vi feller. Og han også gråter når vi gråter. Han har det vondt når vi har det vondt. Og når du er glad, så er han glad på dine vegne, for han elsker deg så mye. Og han er en god Gud. I 1. Peters brev så står det jo, et veldig fint vers som vi kan veldig godt. Alle sammen når det står i 1. Peter 5,7 så står det, kast all deres bekymring på han, for han har omsorg for dere. Det står jo også veldig mange andre lignende bibelvers som det. Og hvor Gud virkelig forteller sin omsorg og kjærlighet for oss. Han virkelig bryr seg, men vet du, han har ikke tillatelse til å gjøre noe i vårt liv hvis ikke vi ber han om det, hvis ikke vi kommer til han. Derfor så står det sånn i Bibelen at vi må komme til han. Vi må be han, så skal vi få. Vi må kaste av vår bekymring på han. Vi må komme til han, for han har omsorg. Så sier han det, jeg har omsorg for deg. Jeg bryr meg om deg. Jeg har til og med tatt vare på alle tårene dine. De er dyre bare for meg. Jeg bryr meg så mye om deg. Men du kan ikke bare sitte der, for ofte så er det veldig fort at vi sitter der og tenker at ja, men Gud ser jo. Gud ser jo, vi vet jo at han ser jo alt, og han ser jo alt. Ja, han ser, og han bryr seg. Men du må komme til han allikevel. Selv om han ser det allerede og vet hva du skal si før du har sagt det, så må du likevel komme til han. Du må velge å komme til han. Du må velge å kaste din bekymring på han. Du må velge å gi dine byrder til han. Du må velge å bare gi det over til han, så han kan gjøre noe i livet ditt. Du må be han, Gud, leg hjertet mitt. Gud, tørk vekk mine tårer. Gud, kom og gjør noe i livet mitt. Kom og forandre livet mitt. Gud, jeg lengter etter noe. Du må liksom åpne ditt hjerte for han. Du må invitere han inn i livet ditt. Du må tro at han faktisk er der, og at han lønner den som søker han med iver, som det også står i Guds ord. Gud elsker deg så mye, men du må komme til ham med dine byrder, og så la det ligge der. Det er veldig fort at vi kaster av vår bekymring for han, og så neste dag så tar vi alt tilbake igjen. Nei, vi må slutte med det. Vi må la det ligge der og stole på at Gud er den Guden som han sier at han er, og at han bryr seg om deg. Amen. Jesus, jeg bare ber for de som hører på at du virkelig hjelper hver enkelt en, Jesus, i dems sesong som de er i akkurat nå. Jeg bare ber om at du styrker dem, at du hjelper dem. Hjelp dem å komme til deg, Jesus, med alle ting, hver minste lille ting. La dem virkelig bare få kjenne din omsorg, Herre, din kjærlighet, din godhet, Herre. Takk for at du elsker oss så mye, at du tar vare på tårene våre, Gud. Og Jesus, vi bare elsker deg, og vi vil ha mer av deg i vårt liv. Kom bare og fyll oss opp, Herre. Og jeg, Jesus, jeg velger i dag å legge alle mine bekymringer på deg. Og jeg ber om at de som hører på, Jesus, må gjøre det samme. At alt det som du ser, vi bærer på, Gud. Hjelp oss, Herre, og la det ligge der, Gud. Og la oss stole på deg i Jesu navn. Amen. Gud er til å stole på. Han elsker deg. Du må stole på hans kjærlighet, at han faktisk bryr seg om deg. At han ønsker deg vel. Han ønsker å velsigne deg. I Jesu navn. Ha en god dag. Jeg bare oppmuntrer deg virkelig til å
bare følge Jesus av hele ditt hjerte, for han en fantastisk god Gud. Amen. Ha det. En ettertanke til dere som måtte lure. I mitt syn så jeg to krukker, eller noe som lignet krukker i alle fall. I Bibelen så står det flaske. I en annen oversettelse står det lærflaske. Jeg tror at når vi tenker på flaske, så tenker vi ut ifra vår kultur. Men det jeg så var noe som lignet mer i utseende av en krukke, men kanskje det faktisk var en lærflaske. Jeg vet ikke, men jeg kan bare si det som jeg så. Og det var mine tanker om det.